Da har vi fått på plass femteplassen i fikslimiten også. Ragnar Dysvik, Ragge. Er det en skuffa mann som sitter her, eller er du fornøyd med egen innsats? Ikke veldig glad for en femteplass. Du hadde håpet litt høyere. Ja, den skikkelig sur. Når du kommer så langt, så ryker du rett før toppen der. Ja, du startet bordet med en ganske respektabel skjetong her foran deg. Ja, det stemmer. Og du hadde en periode hvor du faktisk lå veldig godt an der også. Ja. Men så har du en til venstre for deg, som har stort sett vært chippy gjennom hele finalbordet. Han leknesen ikke så god på venstre siden alltid, men han har vært ganske passiv, så det har ikke vært så gærent. Så det hele kortet som har rønnet litt feil vei. Ja, for det sånn i fikslimit at hvis det blir litt blindekriger, og hvis du i ditt tilfelle kanskje egentlig har den beste starthånda preflopp, og så treffer han der i leknesen? Ja, da det fort... Limiten, da blir det dyrt, og da går det ofte til bånd i blinde kriger. Fordi du tross alt har lagt på så mye. Ja, du får veldig god pott hos hele veien. Så du skal ha litt til å kaste den når du handler inn der. Ja, det er jo leit da. Ja. Du har en fjerdeplass fra main event for en del år tilbake i Dublin. Ja, det stemmer. Vi hadde håpet å se deg i hvert fall ett hakk opp fra den da. Ja, det hadde jo jeg også håpet. Men hvordan det å være i Bratislava og spille poker da? Nei, jeg var ikke her i fjor, så jeg... Første året nå, så jeg kom jo kjørte hele natta fra utlangt ut i Vestlandet, så jeg sov ikke hele natta i går, så gikk jeg rett i fixed limit og spilte der. Det et eller annet som sier meg at du har ikke noe sånn, det klinger ikke vestlandsdialekt fra... Ja, du synes ikke det? Nei, hvor du fra? Nei, jeg oppvokst i Drøbak, altså jeg flyttet over til Vestlandet sånn i senere tid. Så du bysbarn med Frode Fagli? Ja, jeg kjenner Frode godt. Og så har du blitt vestlending. Ja. Hvor jobber du på den skarreæren din? Nei, det blir bare dobbelt så gærent. Det blir enda verre. Ja. Hva planen resten av uka, Ragnar? Nå skal jeg ned i main event da, og sitte der litt sånn antiklimaks og gå ned der fra et finalebord, men jeg får gå en liten luftetur og lufte meg litt først, og så skal jeg begynne å ned der og prøve å komme til finalebord der også. For å løpe rett ned nå og sette seg ned, da kan det fort gå dobbelt gærent. Ja, det kan bli litt gærent. Du har noen timer på deg før late dragon stenger? Jeg tror jeg leste dag to, så jeg tror jeg har litt grei tid. Ja, men da synes jeg det høres ut som en god plan. Fordøye... kjenne på at det faktisk kommer litt penger inn på konto, og femteplass i det startfeltet her med 200, du har slått 221 spillere. Jo, men jeg tror ikke jeg skal fordøye så mye, for da ble jeg bare mer irritert på femteplass. Ikke fordøye det, bare legg det til siden. Legg det til siden, ja, jeg glemte. Telt penger, og gå videre, men bare pust og tøm huet. Ja, for en finalbord på main eventen i stedet for. Da sier jeg bare lykke til videre, Ragnar. Jeg håper at vi kan ta en pallplasseringsintervju i løpet av uka. Det håper jeg altså. At vi kan toppe den fjerdeplassen fra tidligere. Lykke til. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ja, noen er strålende fornøyde med sjetteplass. Andre er mer skuffet av femteplasser. Sånn er det. Vi har forskjellige forventninger til både pokeren og livet. Men det blir spennende da å se hvem det er som tar fjerdeplassen, og ikke minst trinnene på pallen i fikslivet.